Eyfinn Magnussen, lektari í líffrøði á náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, hevur síðan 2012 gjørt kanningar føroysku harina. Hann hevur millum annað gjørt skrásetingar av hvussu nógvar harur árliga verða skotnar, litbroytingar hjá harini gjøgnum tíðina, nær hon skiftir lit frá summar til vetrarlit. Og í framtíðini eisini ætlanir at kanna hvat haran etur, eins og at seta sendarar á nakrar livandi harur fyri at kanna hvussu haran flytur seg. Samanlagt her gjørt 8 styttri filmsklipp harina og haruveiðu í Føroyum. Og i hesum parten skulle vi høyra en synder om hvordan hva harer vil skotnar i Føroyum og hva en samfunnslig tydning hette hever. Vi har skott i harer i Føroyum og i okkur som 130 år, men vi har alle disse 130 årene har vi ikke snakker 12-4, veldig 12-4 hvordan hva harer vil skotnar. Da det kommer til vei og sjøvnen, fisk og kvæl, så har vi rymelig gøy hagtøl atter tøyene, for kvæl flere hundre år atter tøyene, hvordan kvæler har vært dryppende i Føroyum. Og da vi kommer til fiskeskap, så har vi et hagtøl som ganger 100 år atter tøyene, og videre hvordan vi vil fiske hver en slæge under Føroyum. Men da kommer til vei av landet, harer og fugl, så har vi ikke noe veldig hagtøl for hvordan vi har vært vårt. Og til tog vi til ikke noen myndeløyde som er tidligere av oss nere malen. Og i øren London det vanlig at folk skulle ha løyve til å kjøte harer, til løyve få det enda fra året. Og til det så ender noe til det neste året så skulle de opplyse hvordan de har skått til dem av harer og fugler, hvordan turer de har vært, og hvordan menn har vært vi av hver turer. Men så tøl har vi ikke Føroyum, og tog vet vi ikke om hvordan det nekver vårt alt om her. For jeg bøtt om dette, for i 2012 under å samle hagtøl om Harevøyen i Føroyum. Vi stod av en bulk, Facebook-bulk, som heter Harevøyen i Føroyum. Her haremenn så kjølbåtene skulle skrive inn hvordan de hadde finnet av hver en tur. Hese tølene samlet så ser man jo en database, og talte sammen hvordan de var skått i hver en heiapart kring landet. De første tølene var rettelig overraskende. Tølene visste at det var mer skått av her i Føroyum enn nekker til å gi seg færre om. Det første året 2012 var skottene til å skrasette 5.318 herrer var skottene i Føroyum. Men virkelig tale helst være nekker vel hakre, kanskje på en 6.000. Tøy hette var som sagt frivilligt, og det var ikke alt som visste at det var ferdig gang til dette verskattlandet, og tøy det ivelest flere tøl som ikke har finnet fæt, tror jeg. Så virkelig tale har vært hakre, kanskje en 6.000. Neste året, da visste tale at det var 6.636 herrer som var skottene. 3 året, da kom tale holdt på 9.318 herrer som var skottene, og 1123 turen og i 348 heiaparten kring land. Så dette tale rettelig størst, og har stor tydning for nekva menn og førska menn, og i november-desember måned. Og i 2015 minka i tale månedlig, jeg tale for nesten nyr i helt, da var skottene 4.012 herrer, og i 16 minka i oppad om år, da var tale 2.912, men så i fjør, 2016, da vokst tale, atter, nesten da dobbelta, og vi kom opp av 6.490 herrer som var skottene. Ta vi til her, her sier hagtølle, der kan man spela seg vi og finne fram til ims ting om herrevøyene, og et av oss der som også var ganske overraskende omfram til større tale av herren, det var hvordan jeg mannskjøte herrer i Føroyum, og tølene visste at i 2014 var det ganske 1200 første mann som skutt herrer i Føroyum. Og i 2015 minka i Vøya neka, og Ahoen minka i Øsne, og ta visste tølene at da var det ganske 800 mann som skutt herrer i Føroyum. Lett oss ta et lite rockenstikk som viser hva en tydning herrevøyen hever 4 førjer og føringer. Vi kunne ta døme for 2014. Da var det skottene 9.400 herrer i Føroyum. Vi har gjort kanningar av herren, og ta vist at det 800 gram av kjøttet
av hver i herren. Og ganger vi til disse her tølene, så kommer vi fram til at det er 6.520 kilo av harekjøtt. Og det er jo ikke så lite. Og vi råkner til til døvrer og sier at hver person eter 200 gram av kjøttet per person til døvrer, så kunne vi råkne oss fram til at dette sverer til 33.600 måltøyer. Etla cirka en haredøvere per person, per føring. Vi kunne prøve å råkne til et hele kilo av kjøttet av til penger. Så jeg vet at prisen av harekjøttet er 125 kroner kilo. Så sverer dette til et virre på 940.000 kroner. Et lavir av alle herrene som var i Skottland til året var en sløk million. Vi kunne også råkne utrøsler. Til omframt at kjeipa her i heien, så skulle ta som kjøpte her og kjeipa patroner. Her det noen herremenn som har skrasett hvordan noen patroner til å bruke. Og det viser seg at de har brukt 2,5 patron. Og i mye for å kjøpte hver herre. Og da vi vet at de har skått 9.400 herrer, så var det til 23.300 patroner som handlande selger til førsk og herremennene. Og sier vi at en patron kostar 6 kroner per patron, så samlet utrøsland til herremånen 141.000 kroner. Som de skulle betale for patroner. Ja, så dette viser å være litt råkstikke som setter kanskje tingene i en litt i perspektiv. Omprant at tannhonan og samværen som å kjøte herrer, så har det også en litt samfunnslig antydning. Således kan det spela seg vid tølene om herre var i førjen, men det krevs at tølene til taks, og det det nå. Takkan vi ta imot 1200 herremannen som i november og desember måned ganger rundt til førsk og fjøtlen for å skaffe mat til familiene, og som at han så bøynet sammen å sende meg tølene.